Jeg trodde på han. Jeg trodde på dere. Jeg trodde på det kulturradikale maset fra folk som dere som snakker om friheten som om det var en kroppslig forlystelse. Den venstre radikale middelklassen trekker stigen opp etter seg, investerer i private pensjoner. Det har aldri lidd for andre. Det har aldri offret noe for noen som helst. Folk som dere elsker kun dere selv. Dere elsker jo for faen ikke fedreland engang! Det eneste jeg ønsker meg, det eneste jeg vil, er at det skal...